I begynnelsen av februar lanserte klima- og miljøminister Sveinung Rotevatn regjeringens klimasatsning Klimakur 2030. En 1196 sider lang rapport om regjeringens klimaambisjoner, som blant annet innebærer å kutte Norges utslipp av CO2 med 50% innen 2030. Dette fikk den pensjonerte tidligere transportarbeideren Knut Amundsen til å se rødt, og han opprettet så gruppen Folkeopprøret mot klimahysteriet. Og på litt over en uke har denne gruppen fått over 120 000 medlemmer og har dominert den offentlige debatten de siste dagene. Og som en tidligere oljearbeider som har venner på Facebook som ikke akkurat deler de mest vennligsinnede innleggene om Lan Marie Berg, Greta Thunberg og elbiler, tok det ikke akkurat lang tid før også jeg ble invitert i denne gruppa. Og for de som har fulgt denne kanalen en stund vet jo at jeg er veldig opptatt av klima- og miljøteknologi. Så det er jo ikke akkurat vanskelig å se for seg at jeg, som så mange andre, bare kunne himle med øynene og trykke høflig nei på invitasjonen om å bli med i en gruppe man kun kan anta er full av virkelighetsfjerne klimafornektere. Men jeg valgte heller å bli med i denne gruppa, gi de folkene her tvilen til gode og se hva dette opprøret egentlig handler om. Og mens jeg satt og leste hissige innlegg om klimaministeren, regjeringen og klimapolitikken generelt, tikket det inn en ny invitasjon. Denne gangen til gruppa Folkeopprøret mot klimahysteriet. Og jeg tenkte, hva er det som skjer nå? For også denne gruppa vokser i rekordfart, der hovedvekten av innleggene omhandler å trekke frem de latterligste postene fra folkeopprørsgruppa, som fremstiller medlemmene helt i tråd med den ryggmargsrefleksen jeg fikk da jeg først fikk invitasjon til å bli med i gruppa. Og jeg må si, de gjør denne jobben ganske lett når initiativtager Knut Amundsen går ut i et intervju med VG og forsvarer skeptisen mot at CO2 bidrar til klimaendringer med følgende svar. Ja, det tror jeg overhovedet ikke på. Det er omvendt. Når temperaturen stiger, fordamper CO2-en fra havet, og så regner den ned igjen, og bindes opp i planter og i havet, før den fordamper igjen. Og som en som har studert kjemi- og prosesslinjer på videregående, så kjenner jeg at det vrir seg i hele kroppen når jeg leser dette innlegget. Fordi CO2 fordamper ikke. Fordamping er det som skjer når et stoff går over fra væske til gassform. Og for alle som har leket med tørris, som er CO2 i fast form, så vet man at CO2 går rett fra fast form til gassform, uten å gå mellom steget mellom væskeform. Og dette er jo da en prosess som kalles sublimasjon. Og det er derfor karbondioksid i fast form heter tørr is. Akkurat den teknikaliteten kan nok tilgis. Men det er ikke det verste med denne påstanden. Fordi jeg tror at det han faktisk prøver å beskrive er vannets kretsløp. Du vet, det vi lærte på barneskolen om hvordan vann fordamper fra havet når det varmes opp, stiger opp som damp i atmosfæren der det kjøles ned, for så regner ned igjen som vann. Ganske likt det han beskrev om CO2 der, altså. Og med dette i bakhodet klarer jeg ikke å trekke annen konklusjon enn at gruppeleder Knut ikke skjønner forskjellen på CO2 og H2O, som er en ganske big deal om du skal diskutere global oppvarming og klimaendringer. I alle fall når du skal kritisere tunge og kompliserte klimaforskningsrapporter der det er en styrke og svakhet det avgjøres av avanserte metodologiske vurderinger. Og jeg kunne jo naturligvis bare lage en video der jeg trakk frem de mest håpløse innleggene og latterliggjorde de, slik man ser mye av i den andre gruppa. Men jeg synes liksom at dette blir litt for enkelt. Det å sitte i hvert sitt ekkokammer og le og gjøre narr av den andre siden bidrar liksom ingenting til å drive debatten videre. Det vi trenger å gjøre er å forstå hvorfor folk på den ene siden mener at global oppvarming er en eksistensiell trussel som må prioriteres over alt annet, mens folk på den andre siden er villige til å ta til våpen for å stoppe klimahysteriet. Som Kjell Vist, som stiller sine ferdigheter til disposisjon i et innlegg om Sveinung Rotevatn. Og føler dere fri til å kontakte PST, for slike innlegg går langt over grenser for hva vi kan akseptere i noen form for offentlig debatt. For det er i verste fall dette som kan skje når man sitter i hver sin gruppe og hisser hverandre opp over den andres grusomhet. Så derfor tenkte jeg at jeg skulle prøve å gå litt dypere. Jeg får heller fjerne alle mine forutinntatte holdninger og forsøke å komme til bunns i hvorfor 120 000 nordmenn er så sint på klimapolitikken at de samler seg i gruppe på Facebook som har flere medlemmer enn mange av landets største politiske partier. Og denne gjennomgangen må på ingen måte ses på som et forsøk på å unnskylde klimafornekting. For når det kommer til vitenskapelige fakta, så er jeg kompromissløs. Jeg tror bare at det å stempel alle som er uenige i hvordan dagens klimapolitikk utføres som uvitende klimafornektere, er for enkelt. Og potensielt gjør mer skade enn nytte i kampen mot klimaendringen. Så derfor tenkte jeg at første steg på veien er å finne ut hva er det egentlig gruppa mener med klimahysteri. Så jeg kontaktet derfor gruppens administratorer og spurte om det var greit om jeg opprettet en liten meningsmåling for å prøve å komme til bunns i dette. Og de var veldig hyggelige i møtekommende og lot meg få opprett følgende meningsmåling. Og de svarene jeg kom frem til var på den ene siden ganske overraskende, men på den andre siden ikke. Som vi ser, mener de aller fleste at klimahysteriet handler om at klima prioriteres over viktigere samfunnsproblemer.
og de økonomiske implikasjonene dette har for enkeltpersoner, mens kun et lite mindretall mente at klimaproblemene ikke er menneskeskapt. Og siden mange av disse alternativene var overlappende og omfattet samme type problemer, har jeg i neste omgang slått sammen de ulike svaralternativene i tre kategorier. En som går på den effekten klimatiltak har på enkeltpersoner, en som går på diskurs, altså at det snakkes for mye om klima blant politikere og media, mens en siste kategori går mer direkte på klimafornekting. Og som vi ser, omhandler 2/3 av svarene hvordan klimatiltakene er utformet og den effekten de har, mens kun 7,9% faller inn under kategorien klimafornekting. Nå skal det sies at dette er en uformell spørreundersøkelse i en Facebook-gruppe, så resultatene må nok tas med en klype salt. Men jeg må si at jeg hadde forventet langt flere svar som beint avvist at klimaproblemene er menneskeskapt. Men når man ser hvor dominerende den grønne kategorien er, blir det å generalisere alle gruppens medlemmer som virkelighetsfjerne klimafornektere for enkel. Og jeg vil si direkte feilaktig. For slik Folkeopprørets medlemmer ser på ting, så sitter en liten elite i byen og utformer politiske løsninger som har store konsekvenser for folk som føler seg helt fremmedgjort og tilsidesatt fra den politiske prosessen. Og i videoen min om meritokrati viser hvordan meritokratisk utsortering der høyt utdannet ressurssterke personer konsentreres i byen, kan forklare fremveksten av høyreekstremisme. Og den samme effekten ser vi at virker i denne sammenhengen. Det er enkelt for ressurssterke bymennesker å sitte i byen og støtte opp om politikk som øker prisen på bensin og diesel, fordi vi har jo et alternativ. Vi kan bytte over på trikk, bane eller elektriske busser. Kostnaden for oss å gå over fra en miljøskadelig til en miljøvennlig løsning er dermed veldig lav. Og det samme gjelder elbilpolitikken. Å bytte ut en forurensende Jaguar eller Audi S8 med en Tesla er jo en kjempedeal. På grunn av skattepolitikken blir overgangen økonomisk lønnsom, og så har man jo en fuckings iPad i dashbordet. Det er jo kjempegreier. Mens for de som bor i distriktene blir jo overgangen betydelig større. Det er betydelig verre å bytte ut en romslig stasjonsvogn med en Nissan Leaf. For det første fyller den ikke samme funksjon, og for det andre er elinfrastrukturen ofte såpass dårlig at det blir mer tungvint, kostbart og upraktisk å gå over fra klimafientlig til klimavennlig adferd. Noe av det jeg fant mest interessant da jeg gjennomgikk innleggene i gruppa, var alle postene om plastproblematikken, og hvor positivt de skriver om kildesortering. Så jeg tror vi skal være forsiktige med å fordømme og moralisere over disse enkeltpersonenes levemåte. Fordi ofte er det gjerne strukturelle og systemiske årsaker som gjør det vanskeligere eller umulig for folk å gjøre klimavennlige valg. Og dette er noe som politikerne er nødt til å ta i betraktning når de skal gjennomføre klimatiltak. Og noe som media er nødt til å ha i bakhodet når de omtaler disse personene, slik at vi ikke ender opp med forenklet generalisering. Denne posten fra Mathias Dannevig treffer i så måte ganske godt, der han skriver at «Jeg tror ikke denne gruppa er dannet for teoretiske diskusjoner omkring CO2s klimasensitivitet. Jeg registrerer at man er mer opptatt av det grønne skiftets praktiske konsekvenser for vår velferdsstat. Og dette støttes jo i stor grad av det jeg fant i denne meningsmålingen». Men så går han inn på et argument som gjennomsyrer nesten alle innlegg i denne gruppen. Nemlig at Norge har fått for seg at vårt lille land skal redde verden, mens verdens største utslippsnasjoner gjør ingenting. Og for en som for øyeblikket sitter i London og skriver mastergrad om Kinas klimapolitikk, så føler jeg nesten det er min plikt å imøtegå denne påstanden, fordi det er direkte feil. Men her er det såpass mye jeg har lyst til å si at jeg tror jeg nesten vi må ta i en egen video. Så hvis du vil se meg avlive alle disse What About China-argumentene som folk her hjemme elsker å lene seg på en gang for alle, så er det bare å abonnere på denne kanalen. Men tilbake til poenget. For hva er det egentlig jeg vil med denne videoen? Jo, det jeg ønsker er å en gang for alle ta et oppgjør med slike tribalistiske gruppedannelser, og den effekten det har på den offentlige diskusjonen. Jeg mener det er et alvorlig problem at man sitter i hver sitt ekkokammer og generaliserer motparten ut fra forutinntatte holdninger. Begge grupperne oppfordrer til å invitere sine likesinnede i en slags konkurranse om å være størst, og dette er det ingen som vinner på. Det bidrar kun til at vi graver skyttegravene dypere og gjør fint lite for å fikse det egentlige underliggende problemet. En statistikk som Folkeopprøret mot Folkeopprøret liker post viser at kun 8-10% av Norges befolkning er klimafornektere. Derfor vil de nødvendigvis møte tak når de går tomt for klimafornektere, mens den andre gruppen representerer over 90% av befolkningen. Så the sky is the limit for de, med andre ord. Men som meningsmålingen min indikerer, melder ikke folk seg inn i folkeopprørsgruppen fordi de er klimafornektere. De representerer et langt større mangfold enn som så. Og i et demokrati er vi nødt til å ta folk som er uenige med oss med i betraktningen når man skal diskutere politiske virkemidler. Jeg forsøkte å spørre en av administratorene i gruppa om de hadde noen statistikk på kjønns- og alderssammensetninger.
Og det hadde hun ikke, men hun svarte at vi har ingen statistikk, men flere mener at det er hvite sinte menn over 50 som representerer denne gruppen. Om vi tar hennes ord for god fisk og legger den vanlige generaliseringen til grunn, så er det jo også denne delen av befolkningen som er flinkest til å stemme ved valg. Så om vi ser på dette som en generasjonskamp, så er det ikke usannsynlig at dette er en kamp som folkeopprøret vil vinne. I alle fall om ikke unge blir flinkere til å stemme ved valg. Folkeopprøret diskuterer allerede demonstrasjonene foran Stortinget og muligheten til å starte et politisk parti. Og dette mener jeg at alle som er uenige med de, er nødt til å ta på alvor og ikke lene seg på at de kun utgjør 8% av befolkningen. Fordi jeg tror dette er et problem som stikker langt dypere enn som så. Så, hva tenker du? Burde vi prøve å snakke mer sammen? Eller mener du som klimaministeren at dette er noe vi ikke har tid til? Burde vi rett og slett bare fokusere på å mobilisere de som er enige med oss og overse alle sutringene fra sinte gamle menn? Eller burde vi også ta deres bekymringen med i betraktningen? Si hva du mener i kommentarfeltet nedenfor, så fortsetter vi diskusjonen der. Som alltid, jeg er Kenneth Karjord. Tusen takk for at du så på. Ha det bra.